Og hvis du ikke vil ha noe asylmottak I ditt nabolag, I din lille kommune, eller mener at det nok asylmottak I din store kommune, så må du reagere nå, for når det her på plass, så det for sent, for jeg skal love deg en ting. Hvis de får gjennom det her, så blir det ikke midlertidig. Hvis du ikke følger med I timen og protesterer nå, så vil regjeringen forandre hverdagen til deg og din kommune for alltid. Nå ligger det ute et høringsforslag som har frist kun til den 5. desember. Et forslag som har overskriften «Høring, forslag til midlertidig endring I utlendingsloven, beredskapshjemmel for å kunne pålegge kommunene og etablere og drifte et midlertidig innkvarteringsprogram». Tilbud for asylsøkere. Husk, når de gjengene her bruker ordet midlertidig, så det mildt sagt et diffust ord. Midlertidig, det sier ingenting, og forslaget kommer fra vår geniale justisminister Emilie Inger Mehl og arbeids- og inkluderingsminister Tonje Brenna. Det dem som står bak forslaget, altså to unge innkvoterte Young Global Leaders der altså. Og forslaget fra dem begrunnes med et høyt antall ukrainske flyktninger den siste tiden. Og I høringsbrevet med den alt for korte fristen, så står det blant annet at det innebærer at statsforvalteren I en krisesituasjon med ekstraordinært høye ankomster av personer som søker beskyttelse, asyl, kan pålegge kommuner å etablere og drifte et midlertidig innkvarteringstilbud til asylsøkere. For det første En krisesituasjon, hvordan definerer man når det en krisesituasjon? Det Klaus Schwab igjen som skal betemme når det en krisesituasjon? Og når det ekstraordinært høye ankomster som det står her, hva menes med ekstraordinært høye ankomster? Hvilke tall det konkret? Her det bare å knipse når det passer seg. Det kongen I statsråd som beslutter om bestemmelsen skal tas I bruk. Det det ikke, han bare nikkedukke. Og bestemmelsen kan tas I bruk. Dersom det nødvendig, enda et diffust begrep. Hvem som bestemmer når det om det nødvendig, og hvor langt går grenser for nødvendig? I praksis vil det innebære at alle tilgjengelige løsninger og beredskapstiltak for innkvartering først forsøkt. Det vil si når det stappfullt I alle andre asylmottak. Det foreslås videre at statsforvalteren I en slik situasjon, må det henge med, kan rekvirere bruksrett. Eller annen særlig rådighet over fast eiendom etter bestemmelser I sivilbeskyttelsesloven kapittel 7. Og hva står det I din bestemmelse? Følger lovdata, rekvisisjon av fast eiendom, løsøre og rettigheter. Departementet kan kreve avstått eiendomsrett, bruksrett eller annen særlig rådighet over fast eiendom I den grad det nødvendig, det ordet igjen, for oppfyllelse av lovens bestemmelser. Det samme gjelder rettigheter og løsere av hvert slag og elektrisk kraft. Avståelse til bruk omfatter rett til å foretra de endringer gjenstanden eller den faste eiendommen som anses som nødvendig. Dette innebærer at personer som nekter å stille sine eiendommer til disposisjon vil straffes med bøter I opp til 59.310 kroner, veldig merkelig tall, og 3 måneders fengsel. Og foretak, det vil si bedrifter lignende som har fasiliteter eller utstyr stående, vil bøtelegges med opp til 1.186.200 kroner per gjeldende bøtesatser. Ved behov vil fravikelse kunne gjennomføres med bistand fra politiet. Og så I praksis så vil det her si at når regjeringen finner det for godt og asylmottakene full, så vil de pålegge alle kommunene hvis de vil til å sette opp et asylmottak og drifte det, uansett hva den kommunen vil eller ikke. Det heller ikke avgjort I det høringen der, så vidt jeg forstått, hvordan de her utgiftene til både igangsettelse og drift av mottakene. I tillegg så det flere ordførere landet rundt som allerede krever over at, som klager over at
Det koster nok å sette opp at asylmottakene driver dem, og de får støtte til det. Men I tillegg så blir det en veldig belastning for andre tjenester, helsetjenester og så videre. Og det her går det ikke an å stemme seg ut ifra. La oss si at du har en eller annen naiv tro på at bare nok av folk stemmer FRP, så ordner alt seg. Da slipper du det slike ting I din kommune, spesielt for lokalvalg. Men det hjelper ikke hvem som har vunnet noen lokalvalg når staten, eller når regjeringen kan pålegge kommunen din, uansett påker ikke har flertallet I kommunen, og starte å drifte et asylmottak. Der kan være veldig små kommuner, og vi har sett I hele Europa hvordan det har gått på små plasser hvor det blir satt opp slike mottak. Og fra utenriksministeren og arbeids- og inkluderingsministeren så brukes det som begrunnelse at det et høyt antall mennesker fra Ukraina som kommer nå. Kanskje bruker de den begrunnelsen på grunn av at det lettere å svelge ukrainere for nordmenn, fordi det ikke så mye jævelskap med dem, sånn som det med andre grupper. Likevel det med en utgift selvfølgelig de kommer hit og forstår ikke et ord norsk og ikke fungerer med en gang. Men når det her på plass, den her såkalte midlertidige løsningen, så ligger alt sammen åpent og klart når Israel skal begynne å sende folk fra Gaza over hele verden nå, eller helst Europa, som de alltid ønsker å gjøre. Da ligger det her klart, for det står ikke noe I notatet I seg selv at det på grunn av ukrainere. Og jeg vet, I tillegg så vet jeg at I Nord-Afrika så det gigantiske leirer hvor det samler seg opp, hvor det systematisk og orkestrert og finansiert en migrasjonsbølge mot Europa nå, og da legges det her klart. Det her muligens en del av Marrakesh-avtalen, for der står det klart og tydelig at vi skal legge til rette og fasilitere migrasjon. Så det øyeblikket det her blir slått gjennom, og det blir det hvis ikke blir med nok protester mot det, og gjerne ut på gata, og vi kan gjerne bidra med det, så det opp til regjeringen å lage så mange, eller å påtvinge så mange asylmottak, det går an over hele Norge, til og med på den minste plass. Du tror kanskje du bor på en stille, lite, fredelig plass nå, hvor det blir, plutselig livet blir helt forandret når det dukker opp sånne asylmottak. Det har vi sett før. Og det hjelper faktisk ikke da, når dette her på plass, å komme med sånne aksjoner at jo da, vi vil hjelpe mange, og Norge må hjelpe folk, men ikke akkurat her I min kommune. Ta den kommunen, den kommunen, den kommunen. Nei, da blir det overalt. For det står en gigantisk migrasjonsbølge klar. Ting allerede gjort klart gjennom migrasjonspakten, altså Marrakesh-avtalen. Og nå driver altså det her unge, innkvoterte, kvinnelige ministerene med null livserfaring og skaffer seg en karriere innenfor kanskje World Economic Forum med å legge det til rette til Norge her, så ikke en kjeft kan si mot det. Og mange ordførere sier at de gjerne vil hjelpe, og at de allerede har asylmottak, men de ikke vil ha det påtvunget, og så blir de belastet med mer helsetjenester. Men hvor argumentet med at kanskje vi nordmenn ikke vil bli byttet ut fullt så fort som globalistene ønsker da. Så kort oppsummert, hvis du ønsker og synes det helt greit at regjeringen og staten tvinger på kommunen din å bygge et asylmottak og drive det rett I nabolaget ditt, ikke bry deg om dere høringer I hele tatt. Da det helt fint. Hvis det helt greit for deg at nordmenn blir byttet enda fortere og fortere ut, så heller ikke bry deg om den høringen her. Men hvis du mener at utskiftningen av befolkningen I Norge, og at nordmenn blir byttet ut for fort, så det på tide å reagere nå. Og hvis du ikke vil ha noe asylmottak I ditt nabolag, I din lille kommune, eller mener at det nok asylmottak I din store kommune, så må du reagere nå, for når det her på plass, så det for sent, for jeg skal love deg en ting. Hvis de får gjennom det her, så blir det ikke midlertidig. Og resultatet og effektene av det, som vi ser I byer omkring Europa, der det for stor konsentrasjon, så det ikke noe midlertidig effekt I det hele tatt.